Vi har det beste måten å gjøre til at bia og bia Herren om at åpne sitt år for dere. Skulle bia sammen. Takk Jesus for at vi har den framgjøretten at komme sammen som vi gjør en dag som det. Frals og ønsken som forer dere å gjøre det her. Vi takker deg for så langt som det så for å være. Når jeg er sånn videre vid at de kommer sammen i land, tror jeg det er bensje for at missa livet om det var satt. Og vi takker deg for den framgjøretten og det frelse som vi har i landet. Selv om avgangren er store, så videre vid at det fyllt til året, så er det ikke noe annet hvis det vant dere. Vi ber deg om, Herre, at vi og Jógvan Prædikarin det skulle få egene åpen inn i noen andre øke og i akkurat løyve som Prædikarin har åpenbæret for dere og Jógvan etter året. Og vi ber om at det vil gjøre mer visdom og drive og styrke til å tale til et år og gjøre dere åpne øyre og åpne hjørst og åpne vilja. Ja, det er ikke best å være høyere rårsens, men eisende gjøre det tess. Vi ber mest av øtlån at du, Jesus, skal være mer og mer skjønnligere i akkurat livet, i akkurat væremåter, måten som vi reagerer i måte hverandre på, så det som vi lever og her som vi kommer. Jeg vet at han hatt som du har sett oss sammen er ljøs og salt. Tøyne navnet, klær og dyrt. Amen. Vi ferast som tid vita, og om det er gestor, først og fremst det, så er vi midt i en rød, og i Jógvan Prædikarin, og i Gamla testamentet, som gjør oss et øyelig rått og ærligt innlid inn i livet, hvordan vi ikke er at livet noen, særlig at vi ikke etter det under solene. Til å se det samme som at hvordan suttjer vi livet tar vi tager godt ut ur perspektiven. Og han er veldig øyelig ærlig om hvordan det ser ut. Men nå tar vi det kommet inn i kjente kapittel, så er det akkurat som at Salomon konger begynner at hitja mer at livet fra en perspektiv som har vi visdom å gjøre. Og han hikker etter hvordan visdom ser ut, begge utan god, men eisende visdom hver god er til stier. Og til sånn det store moner av tog visdommen. Men vi alt kunne identifisere vi visdom utan god, til at vi er mengen her. Og vi kunne eisende identifisere vi Guds visdom til onkedøys og leie god og eisende til at suttja som han ser. Og til det som Salomon får reagere nå i kjente kapitlet og fra vers 15. For tøyene skuld så får jeg at ikke lese alle tekstene først og så kommer at romater, men bare tega det vers for vers som vi hitja til den imenske versen. Vers 15. Prædikarin skjei. Er det så vers som hva er for å lese det rister ui med? Og her sier han, alt dette har vi se og i toma løyumunnen. Mengur rattviser gonger til gruntar i rattvisene. Og mengur godleiser liver lunge og i ønskabesøyne. Jeg vet ikke hva tid hoksa ta i tid lesa et sånt vers som at her. Kanskje for at tankene er nok så lengt bostor beina ved. Det blir så rister ta og man hikker av fjellmiddelen og man ser disse skrutsjande bøttene som loja undan rævleikene i Syrien og det som konger fyres og i hessen landen som fullkomlig gjør enda av skiltjon liven. Jeg håper det rører til kneisene. Jeg håper at vi da vil rist ta vi suttja mynter av bøttene som skåler på land eller lykon som skåler på land av
båten som kopper av Middelhavet. Og bøten som flytter fra åretvise, og familier som flytter fra åretvise, og røyner å finne en eller annen mening i løyvene. Få løyvene i avskåren. Folk som røyner at livet er rettvist, og som vi halte er være rettvist mennesker, som er oppebord i at livet, bæger til fullnar og lunsjer, vil ofte avskåren, og løyver vil enda. Og så hittar vi det folk som vi huksa, hvor blir vi til via livet? Og i öllum til rævliga som til køyre om en iver folk. Og vi dinskjer det deg. Og det blir via livet. Føler ditt at det er nærmere du? Det er bare jeg som føler at det her. Man føler så åretvisene som er i heimen i det. Og jeg husker om Corey Tambon, som sammen med siste sønne Betsy var blæket inn i en konsentrasjonsleve av Hitler og Nazi-Tyskland. Den praktfulla unga systeren som var en så god rådgjøve til Corey. Og som elskar jeg som deg, og som var så edgjande for søsøyne. Iver lever ikke. Fengarlevene. Og opplever ångan det å få en mann, opplever ångan det å få bøten, opplever ångan det at det er vigång til livet, men opplever og enda livet og rævleika. Og dør som en veik, nyrpunt kvinna. Og det er et eller annet mer som sier, jeg er yngst for en kvinne som hesa. At hun slapp at livet til fullnar, men livet er avskåret. Og så hikker det alle hinnom som skjer liv av til mennesken. Som det ser ut som at de hever alt som livet kan bjøde dem og livet luksiøst og tenke av til om hvordan lagnan til øren skal være. Jeg råkker vi at tid å huske det samme om akkurat som tid kjenner. Akkurat mulig en familieliv er hva. Hvor lever du enn? Hvor blir du viet? Men så ho ærlig er Prædikarin. Og så ho ærlig har vi brug for å være først. Og ikke spela så fitt. Så vidt. Så ser ut en sånn der i løftene. Men virkelig kjensler den jo i hverst er det til. Hvordan blir det til at han lesen blir vi at livet? Og hvordan blir det til at han kære systeren, eller han som kære bror? For lov vi avskårer bare så leis. Og årettvises kjenslen føles eller djupt i livet. Det er det som Salomon sier, at vi har bruk for Guds visdom, at hitje inn i støver som hæsar. Og det som jeg elsker vi Guds visdom, og det som jeg elsker vi en ærligere Guds trygg, er dette verset, som jeg halde sier, at som en ekta vår Guds øttande personer, hever det lov at spyrja spurningar. Og tyverre er det så mange kommer til kjenner, selv om det ikke er sagt beinleis fra en talarsåle, så føler folk når mange så at hvis jeg er en tryggvande, så må jeg ikke spyrja for noen spurningar. Så må jeg ikke sette for djupa spurningar om en iva om god, eller hvordan god oppfører seg. Men samkomman, og Guds rydtje, og forholdet med den brøver, så eier at heva til grunderleie, og rome for at spyrja tar trople spurningene. Og jeg våner at løften kan være en slik samkomma kær til ung og særlig. En av de største grunnen for at ung vidtja fra trunnet er til at de slipper ikke at spyrja tar ærlige spurningene. Og jeg våner til ung og føler deg pura fri at spyrja spurningene som pyna deg inn av salene her. Vi vet ikke alltid svære, men
det så fantastiskt att vara kommen här till Luven och kan man inte röjna att finna ett eller annat svär och röjna packa det in på en måte som det ser ordentligt gott ut, men här får sånt ju verkligen göra. Och det är okej att säga, jag vet inte ordentligt, men så strujas vi bara om att här, skulle vi ta oss om det, eller vi bor, och till ett steg man följer att det är inte bara jag som har spurningar, men vi är som nekv, som torra, och typ rum med spyrja. Så säger Prædikarin, jag visste inte hur jag skulle tolka det verset, men så säger han vers 16, vær ikke å rattvøser. Og bør ikke et som du har vært overhåndsviser. Hvor vil du forkomme deg selv? Og han sier, yes, jeg finner mitt likla vers. Vær ikke forandaliger. Vær ikke å rattvøser. Vær ikke å godliger. Yay! Nå kan livet som vi vil. Men kan mener Prædikarin vidt han sier, vær ikke personer som for rattvøser. Jeg hadde en tås her vi okkom som har tendens å være fariseisk, som i okkara godlighet, som i okkara religiositet sier at ja, altså, nu jeg kommet så mye lengt til løven at jeg doktor i teologi. Så tog veit den ikke mer enn tid. Og forresten, det er deilig ikke nyr at jeg kom. Tann attityden. Kan man litt til seg selv og pum ånder og sier, jeg vet mer, jeg rettvisere, jeg vet bedre enn du, og så videre. Og man begynner at hitja nyr av andre mennesker, og man begynner litt til seg selv opp, som om at jeg nærre gode enn du erst, og god bedre ved meg, og han åpenbæra meg for mer, at han gjort for nøkron øren. Og til å bli en dømande personer. Til en rettvises mat jeg være på, blir en måte vi peitsefingren er å døme ånder vi. Og du blir en nøye drepare. Du blir en personer som på en måte vet bedre enn god. Og det ringast han. Det er at motivet for at jeg er andaliger. Jeg tror at dess mer andaliger er, dess mer skilda god mer. Og hvis jeg gjør hattar og hattar, så skal god syrja for jeg gjør hattar og hattar i min liv. Og Salomon sier, ikke gjør det her. Ikke litt av det sjålen på måneder. Det er det som du gjør til at du flyter god og sånn og har seg det og ser det her og i hans sted. Ikke være og rattvøser. Ikke være og andaleger. Ikke hevja det på måneder som om at alle andre synder er, men er ikke. Så sier Salomon, tror jeg at hvor vil du forkomme deg selv? Og det er det som du gjør. Så kjøtt som du begynner at peika til øren, så peika 30 fingre inn hendet ved. Og hvis du ikke skiler det, så får du forkomme deg selv. Og det enda vi at du misser først alt rundt om det, og du sender pura ensamalder og misser det selv vekk. Men så sier han i kontrasten, i vers 16, men vær ikke og godleiser, og vær ikke dare. Nå er det hin kontrasteren. Nå er det som personen som sier, I'll do it my way. Så det er sånn som sier at jeg skal leva som jeg vil. Jeg vil ikke høre hva andre sier, jeg vil ikke høre hva God sier. Jeg vil bestemme, jeg vil være herre, jeg vil være god i min egen liv, og jeg skal styre ødlom sjølver. Og det er godløse, tar man setter seg sjølvan og i Guds sted. Jeg vil være min egen herre, jeg vil finne min egen vei. Og her sier Salomon såleis, hvor vil du dodja fire tøyene? Hatt er et vers som Kjoldan vil lyse opp. Vi gjør når hun
om du velger å ta ditt liv i egne hender, om du velger at utelukka god fullkomne sin liv, og du vil være til en egne herre lyga mye kvæt, så vil konsekvensen reisen her etter. Ja, men Salmer 139 sier at alle dianer og talter. God veit hvordan det diar han har givet ter og mer at liva. Og Salomon sier, hva vil du dodja åren tøyene? Vi gjør noen som skiljeheter fra en teologisk perspektiv, så synes det så leis at Gud har givet en og hverjon menneske til det tale som han ønsker at de skulle leve, men det mulig at enda til åren god atlei. Det løser dere fra en klisjé som vi menn kan bruke, og til hendan. Jeg hadde vært bare meningen som god atlei. Det var så løst det skulle være. Sier det om at lyde baden som var i kost, jeg var noen sjåfører som kommer køyrande fotler. Ja, men det var bare meningen at baden skulle dødja som var lyde baden. Bare det. Eller en som drekker seg i hel. Eller en som får ut og lever akkurat som han vil, og i en vannlykke og i fyllskapet, eller hva det så endar sånne dier. Det godt nok å si at hatt det var bare Guds vilje? Eller kan det være denne kombinasjonen av at Gud sier, jeg har et trygt liv til tøyen at livet, så langt som jeg vet meg at du skal livet til livet, men du har myndleggen til en hånd. Jeg ber gjør av til egne liv, men eisen i dørskapet og i godløse, jeg gjør enda av livet om kjøren. Husk om at det her. Husk om at det her. Og så sier Salomon i vers 18, best at du holder fast ved Anna, og slipper ikke hinnen, tog han og øtta skod finner ut ved røttenhesen. Hatta året, eller verset et år, og det jaunva. Vi gjør åren, halt fast, og i sannleikanen, i vers 16, at jeg har tendens til at være så rettviser at det peker nye rander. Jeg har tendens til det. Jeg har sannlega. Jeg kan halt fast, og jeg har som sannlega gløy man ikke. Du har tendensen til å lytte de på måneder. Men halt eisne og hine sannlega noen at ved at livet et godleist liv være konsekvensen eisen til at jeg kan enda mine dier og en god atleie at det skulle enda der. Jeg har boar sannleggene i min liv. Og Salomon sier, gløym tar ikke til at du hever potensialet til begge tvei. Og så sier han vers 19, visdommeren gjør henne visa sterskere enn tutsi mektige menn av stenen. Og det er mynd, en prakkfull mynd, halde jeg. Du hever seg veldig kappene rundt om det, som verger det på alle møvelige mater. Det er største menn. Og det stand av stenen her som tog bort, og det verger det. Men sannleggen er at alt her har sin veikleika. Alt her har sin veikepunkt. Og det kan være at her tutsi kappene være nyrbarter av futjene som vil komme inn. Og så sier Salomon, ikke lyde av alt teg og alt det som du investerer i er føle til trykkan. Men lyde av visdommen som Gud skal gjøre til å liva livet. Visdommen er meira verdur enn tutsi kappar.
Visdommer Guds meira verdur enn allt det som du kan spekulere på hvordan du skal leva et så godt liv som mulig, eller velja det fra du som kan reka ditt liv. Visdommer Guds og i balansen av bavum, det at jeg kan leva godt, men eisende at jeg skal hente mer, det som vi trenger til. Og så sier han, visdommer Guds gjever først og fremst styrke. Legg meg til vers 20. Det er ikke mennesker å gjøre ni så rattvist at han gjør ikke utan godt og synder alt. Amen. Er det noen som kan si at han henter opp og sier det hadde ikke galtende for meg? Er det noen inni her som så rattvist at du kjærst omgang det noe annet enn bare godt? Deilt. La meg sitere for deg Augustin. Han veldig kyrkjefæren. Og til ljósen av sånn her, vi ødel syndarar. Ødel syndarar, og teimon fattast durgods. Og to, sier Salomon. Vi ødel mennesker som strøyast vi synda trobeleikand og i sånn heim. Så ikke det, nu börjar han öppna lukarna rättor och säga i förhåll till vad god och vad han kräver av oss så vi omkant så gå. Jag vet omkant ger något skrift och vi fullkomna rättvis. Det kommer 24 och Augustin säger så läs. Eines av grunden för jag vet halda botten vara så gå tog att de har inte fysiska styrkorna att visa hur välja önt de Så säger han vad gör baden i hei fysiske styrkene ta et det kommer urmålet nøyfødt, så er det tidsi kvarskranare mammene og forlanga mjölk her og nu. Og det passar. Så fitt som det Og vi, jeg elsker så ikke en nøyfødt baden litt her, og alt streimer hun det, som en av de største og underfotlaste mynden av å være skapt i bylade Guds. Det tiltrekker dere. Men Augustin sier, og Salomon sier, vi ødel syndere, og dere fattes stor Guds. Og vi sitter inne her i det, og vi vel i laden, og vi ser ikke godt ut. Vi har masken på. Men sannheten er at hvis vi velja vuste kvar vi og hver gang vi fyrer ikke innenfor masken som vi har, det er ikke veldig inneverende her beint. Det er det syndere. Jeg snakker fra erfaring. Og spørningen hva gjør du så? Vi synd og syndere som utgjorde pastor av og i en fallen heime. Hvordan lærer vi det livet? Og jeg som ljøsen om at vi syndere og vi pastor av trobeleggene. Det er ikke bare andre som er trobeleggene. Vi pastor av trobeleggene. Men hvordan lærer jeg at balansera mer og liva og jaunva og i sånne livet. Velvitande at det livet, stora parter av min livet under solene, utan god, og parter av min livet hver jeg synes er god, verlig i min liv. Og han får gjøre forskjellige mynter nå om hvordan det her ser ut og gjør noe visom i nøy til. For det første, så det her vers 21. Legg heller ikke i alt det som folk sier. Så kan du komme at høyre tjenere til en bannet her. Så, det første visdom, ta ut til å være bannaver og kritiserever av øren. Det har vi bruk for visdom til, har det stemt? Legg meg ikke til tjeneren som bannar. Det er det samme som at det han som kjenner det best, som verre kjenner tøyne ring og søyer. Og til ångan det stuttlet er å være kritiserever. Er det noen som elsker å være kritiserever her? Jeg vet at øyene eisen med meg selv har gavene å kritisere.
men det är min andliga gåva att kritisera, säger onkel. Det är då det är så väl. Och man hör kritik från folk om en Jógvan, och det är ångande stått. Det kan hålla mig så tuff som vill vara, men jag orkar inte fyra att kritisera. Kommer med det bäst. Jag får en akkurat som ett 2 år gammal baden. Tror jag att ingen damer har varit kritiserad. Men sannolikt är han. Att det tatt ikke gode for at de som kritiserer meg ikke videre lykker om meg som jeg vet selv. De som kritiserer meg om det skreiva som jeg gjør og så videre, de vet at det er om meg, men høyde de vet alt det som jeg vet som er rundt om meg selv. Så høyde de ikke si til her det. Til at de ikke kommer og møte lust til Zachariassen, det hele til det her. Men forresten, det går greisen hinne veien. Hvis jeg har vidt alt om det som tid vidt om det selv, så jeg heller slå det inne. Jeg vet ikke så leis. Men også det kan god veit nek mer enn alt det som jeg tid vidt om hver annan, og som jeg vet om Jógvan, han ser nek djupere enn det. Men elsker meg korsen. Men usunne måte jeg rettler meg på, kommer han ved en karlagsfull i hånd og rattler jeg med vel. Vi gjør når hun tar vi det å kritisere jeg. For det er viktig å ha visdom ta. Det første er ikke trykva øtlån som du hører om det. Det er nekk av til reisende grunn av personlige fordommer og så videre i måte der. Ikke trykva øtlån. For det neste hugsa hvor det er som kritiserer det. Her er det tjeneren en som kjenner det vel. Og så er det verst å lurte etter. Og for det sier han, lurte etter elementen av sannleika ta i det vi kritiserer. Ikke bare sier at det passer ikke og bare rister det av der, men sier, er det et eller annet her som denne personen sier, selv om det pøyner, og selv om det mulig å være baktil, er det noe ui her som jeg har bruk for å lurte etter og lære av. Og om det passar, så er det noe vittig og brøyte og på det. Men så er det vi til vers 22. Du veist jo vid deg selv at du hever eisende mengan banna øren. Så det er ikke bare folk som kritiserer det eller banna det, men du og jeg er eisende vi mengan til at slætra og bektala og kritisere ånder. Amen. Ja, det er sånn utland amen her. Men det passar. Vi er vi mengan til å banna ånder. Ofta gjør vi det i Jesu navn. Ofta gjør vi det på en andelig underlig måte. Jeg hadde vi visst at vi burde bli fire. Og så bruker vi det som en plattform for at slætre alt mulig. Vi som her er færbeint til personen. Og ikke til noen annen å snakke om personen. Hvis du har noe veldig å kritisere. Fær til personen. Det neste er dette. Kanna om du har rett. Er det noe uttøy som du nå vil si av noen annen om en person? For å si, kanna tøyne motiv for å si at det som skal sies. Er det for å nygjøre, eller er det for å hjelpe en? Og for å fjøre, ta det gjerste, og det første vedkommende, gjør det så i en mjukleika, så at disse personer vet at hun motivet, ta seg med om etter, er til at du vil hjelpe meg. Det er viktig. Vers 23. Du veist jo vid deg selv at du hever eisen mengan banna øren. Vers 22. Så sier vi alt dette har vi rønt vi visdom. Jeg sier, jeg skal vinna visdom, men visdom er helst lengt borster fra meg. Det er som Salomon sier nå, la meg gjøre dere noe personlig døme om hvordan jeg opplever alt det her via en balans i livet. Og Salomon for nå å bli ho ærlig. Vi skal gjøre kjøttet av.
For det første, jeg gjør det et nødgjørslyfte. Jeg er ferdig at vinne visdom. Jeg gjør det lyfte om jeg skal vinne visdom. Men det som vi øtlen øre nødgjørslyften, det halder 2 veker, og så flytter det fra meg, jeg klarer ikke halde det. Det er det som han sier i vers 23. 24, lengt borster det som til det så djupt, det fatter det ikke. Hvor kan finne visdom, sier han. Ta jeg røyne at leide etter visdom under solen, jeg finner det ikke. Jeg hugte den om vers 25, og tror om min være av en kunnskap, og av granska, og av leide etter visdom, og klokskapet, og skilja, godløse dårskaper, og dårskaper vitløse. Vers 26, og eit fanne som barskare enn degen. Og nå får jeg skulle få alle kvinner i løtene jeg tar seg av med at når møter jeg livet til dem, kvinnan som gatten. Hjertet henne snerra. Hender henne langer. Han gode kære og slipper undan henne. Men syndaren vil fengaver, eller vil fenge henne. Hvordan forklarer vi det der? Jeg hadde vi takket for det. Og du kan lese hva jeg gjør. Jeg heter Dotti og Suttja, sier Prædikarin, ta jeg leie alt sammen for å komme til løsløyd. Det som jeg alltid har leid etter, men ikke funnet. En mann har vi funnet, mellom 1000, men kvinner har vi ikke funnet i ødlom håpen. Wow. Hva det som Salomon sier her, Bent? Jeg tykker at i middelen vers 25 og 26, og i vers 25 sier han, det som jeg får leite etter. Og i middelen 25 og 26 det som om at han har nå vært ute og leite. Og han har kanna, og han har tåsa av folk, og han har vent og dreia, alle møvelig for å finne visdom og kunnskap og gransking, og alt det i løyvene som han håper for å gjøre noe svære til tomleika som i løyvene kjasser. Og Salomon heier en stor trobeleika som vi vita, og det var konefolk. Men det var ikke konefolk som var trobeleika. Det var 6 gyrnden som han heier etter konefolk, som han, eller som var hans bøgel i hans liv. Og i leitanden etter å finne visdom, leitar han tja mennesken som bare objekt for hans gyrnd. Og at det ringer ikke åkne skilja. Jeg hadde ikke at Salomon endelig ute etter kvinnen i herbeint. Det kan ikke lykke vel hine veien. At menn kunne være snarrer for kvinner som bare sørger menn som et objekt for mine seksuelle gyrnd i livet. Det var høves trobeleisen til Salomon. Og det vet jeg vet. Det tar først folket og gjennom 6 saturerer av samfunnet som okker her. Jeg skiljer at sex og otroskaper og pornografi og alle disse tingene som hender utenfor tjonabandet djeva nøgtsem. Det gjør det ikke. Otroskaper, pornografi, sex utenfor tjonaband og alle disse tingene for å omgang du er djeva der han visdom som du leiter etter hvis du leiter her. Det for å føle som en snerra. Det for å føle som at du er langt ut under gyrnd. Det for å føle som om at han var til en deilig opplevelse så fedder du ned et døyde som du føler fullkomlige lastan. Det det som Salomon hadde jeg vil si i sin versen her. At utenfor tjonaband øyelegger gyrnd jaunveien som eier være i kærleikene mellom mann og kvinne. Det det som jeg alltid at han sier i sånn versen her. At ta i min leitan etter visdomme at fære til folk som jeg skal bære ut innan mine gyrnd ut på. Så finner jeg ikke visdom, men jeg finner beint til øvete og det gjør meg til fengen. Så Salomon var det kvinner. Så kvinner kan det være menn.
Det gonger boa veier. Så ser han i vers 28. Og eit som vi alltid har leid etter, men ikke funnet. Ein mann har vi funnet med den 1000, men kvinner har vi ånka funnet i ötlun hopen. Hva sier han her? Jeg har også øyne meg om at her i jøkken vikene. Heter nega vi hans forhold til menn og hans forhold til kvinner og gjerra og alt det. Jeg hadde det som han sier øyelig einfalt. Og i leitene kommer etter å få et løytesunder å vite om visdom og det som røyne i at fylla tomrum vi kommer i løyven. Jeg finner ångan å snakke vi om det som virkelig kan møte meg her til. Det leider under solene. Ja, jeg finner ikke noen gode samtaler vi noen mann om noen djup ting i løyven som har hjulpet meg lydsynder, men virkelig så har det ikke hjulpet meg. Og ikke en kvinne var her i midten. Det til at kvinner ikke viser som menn? Det til at kvinner ikke doer så vel at lusta som menn? Men hva det? Jeg hadde det hett der. Tanken til Salomon om kvinner så vanskjeblaver i hans sinne og hans hjärsta. Så mye vanskjeblaver at han ikke en gang kunne hava en normala samtale ved en kvinne om djup ting til han så henne bare som et objekt at oppfylla sina gynt. Hatt høvest trobeleisen vid pornografi. Høvest trobeleisen vid pornografi til at du teger et menneske som skapt i myndgods og du truster til myndene og bruker til myndene som et objekt å fylla mine og tynne gynt. Du vanvir skaparen vi har brukt mennesker bare til at oppfylla tynne gynt og du vanvir til mennesker og du kommer omgående en dronker som og en maver som avhenger av pornografi kommer omgående at her var et normalt forhold vi er en kvinne i sin liv. Og stakkars kona som kan skiftast vid honom. Det det som heldig Paulus sier, til at kvinnan blivit et objekt som skal være nega fyrir han, og til det gjørst en skapning gods til et objekt, ver det at hun snerra. Så trobeleisen ikke kvinnan, men kvinnan og i Salomon som løyve bleiv det som bleiv hans snerra, til han har et fullkomne skarpt perspektiv om hvor kvinnan Tog det otroskaper i kjønnebandet så rævlig. Og tog det at alt som ganger fyrir seg utenfor kjønnebandet mellom mann og kvinne, alt som ganger fyrir seg utenfor det, som har vi til seksuelle og til å gjøre, blir skite på en eller annen måte. Og jeg legger nekk mer enn vi hele tiden kunne fæte. Sånn at det føles godt. Og jeg har Bibelen lærer pura greit at det bare innenfor tjonabandet mellom en mann og en kvinne. Hva du finner denne jaunveien som god atleier finner. Hva bare respekterer hva annan fullt ut og i anda og sal og likam. Du finner det med viner, men her kommer lika mye på. Og i maten som god setter på sammen, ande, sal og likam, det eneste sted kan vi veldig føle det unika som god til atla i kjønnebanen mellom mann og kvinne. Og Salomon vil ha å kunne skilje at forhold kunne tidjast nøktant, men det sværer ikke tomleikene som vi leide etter. Til det er til å synde her. Det er bare en som kan fylle tomleikene, og det er god. Og det tror jeg enda vil si, ta dette her ene har vi funnet, er god skapte menneskene som de åtte er vera. Men det er funnet på som en løy. Det er snedig måte jeg sier det på. Vi gjør når en god leie hette minste for mennesker livet, for at de skulle live vel og godt.
Men mennesken fant på sånne løye og for å genga sånne ekne lei. Og strøyast og strevast vi har finna alt møvelt av tog skreive leien, vi har fytla tomleikan, vi ødlån som vi kunne få hendene av. Men Sverige at vi ikke er mine syndalei. Og visdommeren som Salman vil gjøre oss, det største visdommeren som vi kunne få i hesten konteksten å kunne sige, en syndare. Synd hever øyelagt mitt liv, og øyelegger mitt liv. Så langt som velger å gjenge hese leiene, tog velge som en syndare, at gjeva mitt liv iver til god, og be sånn hans Jesus Kristus komma og rensa meg av nødsen så at jeg kan begynne å genga Guds mønster for min liv. Men det blir vi å være syndare, og jeg vil alltid noe ho å dreie, til tog vi det atter og atter bruk for å vende vi av akkurat syndalei. Selv om vi er 24 syndare, så halder vi det å ha synda, og vi har bruk for å komme atter og atter til Herren, jeg er mynt av, og være ført inn av til leiene, som han ønsker til og med er genga. Og det gjørs du ikke, og det gjør jeg ikke i eknar styrke. Vi tar bruk for å god åpner himmelen, og kommer vi synnere kraft og styrke inn i okkara liv, og fyller okkar vi synnere styrke, som han vil give okkar i hele andan og ta i, og til løter vi trykk av Jesus, får vi til goddomlige styrkene inn i okkar livet, til livet som god innsjøkner livet. Og tess meira vi, og tess oftare vi kommer til Herren og sier god, jeg bruk for denne hjelp i det at livet mitt liv. Så kommer hele anden, viser denne styrke og viser oss hvordan vi kunne leve. Og ta vi trakka vi syne, så viser oss hvordan vi kunne være inn og rette lei atter. Ikke for å gjøre oss bedre enn andre. Det så fett av det i syndene av vers 16. Men av asane, at visdommer krevs til at livet her, som er syndare, og i middel er syndare, og peika av han, som vil gjøre til liv. Måtte være så, jeg vil tega visdommen til Salomon i det, og innsutja, jeg vet om han har et navn, og han er Jesus Kristus. Og måtte være så at om du er til det, og du ikke vil give ditt liv til Jesus, at du sier Jesus, det er ikke ting som jeg kan identifisere vi i det som er sagt i det. Og jeg vil prøve å leite, og jeg føler meg fullkomlig tålmann. Men han er svær til din tålleik. Om at jeg har en givet av syske, at livet. Slå bia sammen. Takk Jesus for at du er kommet at minne noen av at kjalt og akkurat forhold om middelen hver annan blive maten vi hitje er hver nøren og på største forringen til å kunne lære er hver nøren. Salomon var det at han i nygjørst kvinnerne til et objekt. Og jeg sikker vi ødelsid inn i her vi okkara forring som gjør til at vi fettla i snerrer som binder okken nyr. Og det kunne være personer, det kunne være ting, det kunne være hukkborer, det kan være sånn nekv. Og jeg ber her om at vi leiter atter og atter av leiene som to atle okken. Og vi venter vi fra akkurat løgno at for atter og atter heim til tøyen. Frelser i akkurat. Og i Jesu navn. Amen. Amen.